Da går vi inn i avslutningen av debatten, men det er en del talere igjen. Og neste taler er Kåre Fostervoll fra Telemark. Deretter Ann-Marie Sund fra Nord-Trøndelag. Dirigenter, kjære landsmøte. Det kan virke litt hjerterått å skulle snakke om næringsliv nå, men som man ser, her kan vi løse to problemer. Vi kan få i gang sysselsettingen i privat sektor, og vi kan også tilby de som er syke gode tjenester. Jeg registrerte at Arbeiderpartiet nesten som forpliktet gikk løs på partilederens tale i går. Spesielt merket jeg meg partisekretær i Arbeiderpartiet, Raymond Johansen. Han anklaget vår neste statsminister for å ikke omtale finanskrisen i sin tale. Vel, Raymond, det gjorde hun. Men hun har sammen med Fremskrittspartiet valgt å se fremover, og ikke stå stille eller se bakover. Men jeg skal gi Raymond Johansen noen konkrete svar på hvordan Fremskrittspartiet skal løse krisen som regjeringen står så handlingslammet overfor. Vi vil senke skatter og avgifter, fordi vi vil at mer av kapitalen skal være igjen i bedriftene, så at de kan investere for fremtiden. Vi ønsker å redusere skjemaveldet, så folk kan produsere i stedet for å rapportere. Vi skal bidra til innovasjon og nytenkning gjennom å gi næringslivet et målrettet og effektivt virkemiddelapparat. Vi skal skape et utdanningssystem i verdensklasse, slik at bedrifter får tilgang på super ungdom med full bakgrunn i det ypperste av det ypperste. Vi skal øke satsingen på forskning og utvikling i stedet for å delta i verdens lengste hvileskjær. Vi vil legge til rette for gründerskap, slik at de som mister jobben kanskje velger å starte en egen bedrift. Vi ønsker en stor satsing på samferdsel for å gi næringslivet i distriktene effektiv tilgang til markedene. Og vi skal føre en internasjonal miljøpolitikk. I stedet for å innføre særnorske miljøkrav, så gir den norske industrien et handicap overfor utenlandske bedrifter. Vi skal åpne for mer leting og utvinning på norsk sokkel, fordi vi ønsker å opprettholde kompetansemiljøer som er verdensledende på teknologiutvikling. Vi skal også sørge for mer vannkraftutbygging, som kan være et bidrag til et norsk industrikraftregime som regjeringen lovte, men aldri leverte. Og vi vil legge til rette for økt bruk av naturgass innenlands, fordi vi ønsker at en større del av verdiskapningen skal skje i Norge. Og her, kjære landsmøte, ligger en stor mulighet for å ivareta og skape nye industriarbeidsplasser langs kysten. Langs hele vårt langstrakte land er det kjente og sikkert ukjente gassforekomster, som også bør være tilgjengelig for fastlandsindustrien. Men da er det behov for kontinuerlig kartlegging av mulighetene for industriklustre som kan bruke naturgassen i sin produksjon. Den jobben bør gjøres av et selskap med rett kompetanse, og Fremskrittspartiet bør ta initiativet til at noen får dette oppdraget. Da vil det endelig være et parti som faktisk gjør noe konstruktivt for å ta i bruk mer av naturgassen innenlands. Sammen med vårt standpunkt om et statlig ansvar for infrastruktur for gass, vil dette bidra til en ny fremtid for norsk prosessindustri, slik at vi kan beholde den verdifulle industrikompetansen som vi har i Norge. Så, som du kan se, Raymond, Fremskrittspartiet har allerede programfestet den politikken som skal bringe landet ut av finanskrisen.